Herre president, jeg må nok si at etter en lang debatt, hvor det ikke lenger kommer fram så mye nytt, så kan jeg vel etter hvert slå fast at debatten dreier seg om å kritisere Arbeiderpartiet og Høyre, uten å komme med så mange egne forslag. Et par ting som jeg gjerne vil gripe fatt i, president. Det ene er at fra flere av mindretallets talere blir referert til brev fra regjeringen. Og et av disse brevene er da et brev fra Samferdselsdepartementet, som inneholder i alt 12 svar på spørsmål, hvor da det ene går på, de spør statsråden, har departementet vurdert å avvente innføring av DLD i Norge til revidert personvernlov foreligger i Norge? For det har jo flere av mindretallet sagt at dette er bedre å utsette dette her og komme tilbake til det. Svarer altså statsråden: jeg er av den oppfatning at Norge ikke bør innføre DLD. Dette mener jeg uavhengig av EUs revisjon av personvernlovgivning. Da spør jeg meg, er det regjeringens syn? Nei, dette er Samferdselsdepartementets syn og Meltveit Kleppa sitt syn. President, jeg er nødt til å bruke tiden min på en oppklaring som jeg dessverre kom i skade for å bli beskyldt for, nemlig å lyve fra Stortingets talerstol. Og det er en rimelig tøff beskyldning. Så jeg skal forsøke å klare opp i det, så jeg håper ikke det gjentar seg. Jeg pekte på FrP sin smule dobbeltmoral i dette, når de altså har sitt eget landsstyremøte og vedtar ting for asylsøkere, veit opp imot det som vi her behandler i dag. Her står jeg altså med VG, et utdrag av VG, hvor partiets talsmann for asyl- og innvandringspolitikk, Amundsen, uttaler at FrP vil DNA-registrere alle asylsøkere for å avdekke søskenbarnekteskap og flerkoneri, samt bekjempe terrorisme. I samme møte ble det også vedtatt obligatorisk DNA-profil på alle kriminelle. Dette er altså rene sitater. Jeg må også få ta et siste sitat, for det er innstillingen som foreligger i Stortinget i dag. Det er den første til å være enig i, president, at det er svært uheldig å måtte referere fra innstillinger som burde være åpenbart for alle. Her står det altså i Fremskrittspartiets merknad: Fremskrittspartiets lovforslag ble det åpnet for DNA-test i enhver utlendingssak der det er nødvendig å fastslå om det eksisterer en familierelasjon, og i paragraf 90 ble det slått fast at det skal tas fotografi, fingeravtrykk og DNA-profil i forbindelse med en rekke andre utlendingssaker. Disse DNA-profilene skal lagres i et nasjonalt DNA-register, som også skal kunne brukes i forbindelse med bl.a. kriminalitetsbekjempelse.